Og beklager bråket, men jeg drasser med meg en kaffe her. Jeg har egentlig ikke tid til å stoppe. Men hjertelig velkommen til en vlogguke her på kanalen. Jeg skal vlogge hver eneste dag denne uka her. For de som har levd under en stein og ikke fått helt med seg hva som skjer, så skal jeg og 7-8 andre youtubere på turné! Det er det sykeste jeg har opplevd, og aldri noe jeg har gjort før. Så dette blir ekstremt spennende. Å gud, jeg ser bussen vår. Et hint av den. Det første som skal skje er, nå er klokka sånn 7:45. Vi skulle være der 8, sånn at jeg er godt tidlig ute. Og vi drar 8:30. Å fy faen! Ok, det her er det sykeste jeg har sett. What? Hei! Og den var kul, ja! Fy faen! Det her er det sykeste jeg har sett. Er det her det sykeste du har sett noen gang? Ja, kan bli vant til det her. Ja, kan det. Jeg lurer på hvert det sykeste. Svarte på hvordan jeg grunner deg, jeg beklager for det. Jeg skal på Hawaii. Hawaii? Med en jævla hatt. Jeg skal til Granca. Tenk om vi plutselig bare drar til Granca i stedet for at vi har lagt. What's a surprise? Can you move, bitch? Get out the way! Gud, for en gjeng dere har vært her! Jesus Christ, så utrolig hyggelig! Hva skjer nå? Mateslanger. Skal du mateslanger? Kanskje? Oi, det er mye her. Ja. Oi, oi. What are those? Det er Vans flip-flops. Ikke snakket som meg igjen. Eller, ja. Jeg prøvde å være kul, men jeg feilet. Å, fy! Hvorfor har de så liten plass å gå på? Hallo? Hvorfor har de så liten plass å gå på? Jeg blir helt trist av det her, ja. Veldig rart at vi har det her bare langs veien. Is it Gucci? Exit, exit! Hei! Jeg var helt nøye av det. De er så fredfulle, Dennis. De bare står der og bosser seg med mat, de. Spiser fra skolen. Forskjellige avmenn som man ikke ser noe som er mer aktiv på hele Norges greier når de forsvant for oss. Nå er vi på Tvedestrand, og har fått rapport om at det er sykt mye folk. Oi, shit! Shit, folk fritt! Det er gjerne. Move that bus! Move that bus! What the fuck? Fy faen, det er masse folk det der, jo! Thank you.
cirka en time, og jeg har hilst på sikkert sånn, jeg vet hva faen jeg, 250-300 mennesker, og det noe av det sykeste jeg opplevde. Akkurat nå så står jeg midt på en sånn brygge sammen med Agnete og Sandra, fordi det skal være noen konkurransegreier med gutta. Så vi jentene, vi holder oss på land, mens gutta hopper ut i sjøen og dritter seg ut, så det blir jo hyggelig. Hvor er vi nå? På noe annet. Omli? Det er i hvert fall tid for middag. Vi har ikke engang vært på rommene våre, men det her vi skal sove, og det sykt. Spaghetti og greier. Ja, jeg vet at jeg lever høyklassen i den. Hva som er spaghetti? Ja da. Kykling, pasta og kjøttsaus og mais, fordi jeg veldig glad i mais. Jeg føler at det jævlig mye. Oi, den så sunn ut. Det parmesan? Men hallo, dere ser da, nydelig utsikt. Wow. Da jeg kommer på rommet, og det drithyggelig her. Det sånn der hytte-feeling. På røretten. Wow. Oi, sånn. Å, fy faen, det er så vondt i magen. Å, jeg må skifte, tror jeg. Yes. Men sånn dødsseriøst, dere. TV-strand var noe av det bedre jeg har opplevd som meetup, altså på meetup. Altså, alle dere som kom bort, dere var så hyggelige, og det liksom, man merker en sånn sinnssykt genuin følelse når du ser samme person komme bort igjen flere ganger, og liksom, at du har en unnskyldning da, til å liksom snakke mer, eller ta et bilde til, eller klemme en gang til, eller liksom. Altså, det har en meetup, ass, det gjør noe med en. Og det, jeg bare synes det er så jævlig gøy. Men jeg skal redigere siste videoen til Throwback-uka, som skal ut på søndag. Jeg er så evig glad, fordi sminkevideoen som jeg la opp i dag, den er grønn. Den har ikke blitt demonetized, og det er sånn, yay! Ok, kult, fordi hver enkelt av videoene mine har blitt demonetized de siste 2-3 månedene. Dette er første gangen på lenge som jeg kan huske at en video har holdt seg grønn, så det er ganske kult. Så jeg sitter jo oppdatert i hele dag, og den har holdt seg grønn, så det er veldig gøy. Så det som jeg skal gjøre nå er, hva faen, klokka egentlig, jeg tror den er rundt 6, kanskje? Nei, den er 8, faktisk. Så det som er planen er at jeg skal redigere den ferdig, og så skal jeg begynne på den bloggen her, tenkte jeg. Så vet jeg at det skal være noe, vi skal drikke litt på rommet til Dennis, eller Agnete, tror jeg. Og så får vi se hva som skjer. Men tusen hjertelig takk til alle som kom i Bø, på Bø, og Tvedestrand, ikke minst. Dere er dritkule. Dere lager mye lyd, men det er gøy. Bø! Er det her alle henger og slenger? Drikker du alkohol? Nei. Er du sin, Mila? Jeg er klar. Skal vi gjøre det? Ja. Ok. 1, 2, 3. Bare jeg følger. Nei, takk. Jeg følger. Nei, jeg skal ikke ha drink. Jeg skal bare ha en drikke. Og en øl. Hva koster det da? Fy, den der er så god. Sånn dere, da er klokka 22.43. Den er 10:45, og jeg har gått og lagt meg. De andre satt igjen og lekte noe greier og så videre, men jeg er så jævlig sliten i huet, og tenkte at jeg ville uansett redigere på den bloggen her, så jeg valgte å gå tilbake på Cyberbromat. Jeg sitter og redigerer så lenge jeg orker, og så bare legger jeg meg. Jeg gleder meg masse til i morgen. I morgen så skal vi til Odda, så det blir veldig gøy. Det gleder jeg meg masse til, fordi jeg vet at det kommer til å dukke opp en del der også, utifra tilbakemeldinger som jeg og flere YouTuber har fått på Instagram. Men jeg håper dere likte denne bloggen her. Hvis tror dere det, skal gi den en tommel opp, og snakkes igjen i morgen, dere. Love you!